Hei, det Bård hos Furuno her. I dag skal vi snakke om Time Zero Professional, og dagens tema Barron Sports integrasjon. Det første vi gjør å høyreklikke i kartet, gå til Barron Sports og deretter til innstillinger. På venstre side legger vi inn informasjon om båten og også type fiskeredskap. Vi lagrer båtdetaljene. På høyre side legger vi inn brukernavn og passord hos Barron Sports. Har vi ikke opprettet bruker før, kan dette gjøres herfra. Her legger vi også inn hva slags type informasjon vi ønsker i kartet. Disse kan oppdateres automatisk eller manuelt ut fra disse premissene. Vi lagrer brukerdetaljer og minimerer vinduet. For å markere hvor vi setter ut og avslutter bruket, så velger vi slepestreksverktøyet og klikker en gang for å markere der vi satte ut bruket. Og deretter en gang hvor vi avsluttet bruket. Det neste vi gjør å gå til linjeverktøyet og sette ut et punkt i begynnelsen av slepetrekket, altså der vi satt ut bruket, og så dobbeltklikker vi på det punktet der vi avsluttet bruket. Vi kan gjerne ha flere punkter på denne linjen hvis slepestreken bøyd. Det neste vi gjør å gå til linjen, høyreklikke på den, Barron Sports, og melde inn bruket. Fargen bytter da til grønn for å vise at denne kommunikasjonen ok. For å melde bruket ut, gjør på samme måte, går over streken, høyreklikk, Barron Sports, og melder bruket ut. Fargen går tilbake til den opprinnelige. Dette kan vi gjøre på akkurat samme måten hvis vi ønsker å sette ut et merke, et punkt. Høyreklikke og følge samme prosedyre. Hvis ikke internett tilkoblet, så kan vi også bruke systemet. Vi går over linjen, høyreklikker, Barron Sports, men denne gangen velger vi da manuelt. Og vi kan da få opp en liste over posisjonene på bruket. Disse må da meldes inn til Barron Sports på telefon manuelt. Når dette bekreftet, går vi over linjen igjen, høyreklikker, Barron Sports, manuelt, og melder inn bruket manuelt. Samme prosedyre, den blir grønn for å bekrefte at dette har vi gjort på telefonen. Vi får også informasjon om hva som har skjedd i dette kommentarfeltet. Det neste vi gjør å vise for eksempel redskapsdata i kartet. Vi går på et uvilkårlig sted, høyreklikker, Barron Sports og oppdater redskapsdata. Det var alt fra meg i dag. Besøk oss gjerne på vår hjemmeside furuno.no for mer informasjon om Time Zero eller andre Furuno-produkter.